Green screen er en spennende funksjonalitet å bruke i undervisningen. Det er fint for elevene å leve seg inn i og være på kjente steder. For eksempel nå så er jeg på toppen av Mount Everest. Men i virkeligheten så er jeg i rommet mitt på Høgskolen i Østfold, der jeg bare har en grønn skjerm bak meg. Det jeg trenger for å lage en green screen innspilling, det er faktisk en ensfarget bakgrunn og et godt videokamera. Vi spiller inn denne filmen i 4K oppløsning, og det gjør da at disse kantene rundt meg, de blir mye skarpere og tydeligere. Jo dårligere kvalitet man har, jo mer blurry blir disse overgangene mellom meg og bildet. Opprinnelig så het det for blue screen, men etter hvert så valgte man å ta bort denne blåfarven, fordi at ganske mange av oss har blå øyne, og det kan av og til bli problematisk når man bytter ut bakgrunnsfarven, som det er det man da faktisk gjør i slike filmer. Det er viktig å tenke på at man har på seg en kontrastfarve i forhold til den bakgrunn man har tenkt å fjerne. For hvis det du har på deg er for lik den bakgrunnen som fjernes, så blir det en veldig rar video. Dette kan jo minne litt om Harry Potter for de som har sett det. Så det vi altså gjør, det er at vi fjerner bakgrunnsfargen og erstatter den med et lag som er en bilde eller en film som legges på i bakkant. Da kan dere se hvordan det ser ut i studioet mitt. Det jeg vil vise dere er spesielt det som jeg har oppe i taket her, for denne lampa som er her oppe, den lyser på bakgrunnen min, slik at det skal være en jevn ensfarget farge. Det lyset som står her borte, det lyser på meg, slik at jeg skal få et jevnt lys på meg. Man må ikke nødvendigvis være så profesjonell som dette. Enkle apper trenger ikke så god belysning. Men jo bedre kvalitet man ønsker, jo bedre lys lønner det seg å ha. Som jeg sa tidligere, så kan du ha en ensfarget vegg. Det er selvfølgelig bedre hvis du har råd til å investere i en rigg sånn som jeg er her. Her er det sånn at i innkjøp så koster denne stativet en 2-3 tusen kroner, og så koster en sånn rull med farge litt over 1000 kroner. Og her kan man da velge forskjellige farger. Jeg kan dra med for eksempel nå blå farge for å få en blå bakgrunn på denne filmen. Det var en teknisk gjennomgang av hva du trenger for å komme i gang med green screen. Og som sagt så er det nå kjempeutfordringer som du kan ta i bruk, enten du velger høy teknologi eller lav teknologi. Jeg ser vel for meg at de fleste elever, de har tilgang til en iPad med for eksempel programvaren green screen, der de kan spille inn sine egne filmer, og så kan de sette seg ut og spille teater, nyheter, værmelding i forhold til å være fiktive steder og bruke green screenen som et kommunikasjonsmiddel i de filmene elevene lager.